really don't. Shah just found out the last day to watch it. And that's it's 28th of December now. I can't record you because you are not hijab. Like last year. Go talk to your friends. Hello, my friend. We're gonna come. Christopher is going to come. I don't know. Maybe. Around there, maybe. Yeah. Jag tror att ett bilde. Nej, det såg sånt ut. Vi köper gräsklippet. Vi köper gräsklippet. Syrien. Luktar den här? Luktar lite kaviar. Okej, tack. Du vill ha maskarna. Fordi jeg har æsj, det lukter kaviar faktisk. Jeg tok med kakao, men jeg vet ikke om du har med kjedel, fordi det tenkte ikke jeg på. Ok, tusen takk. Da ringer jeg. Ok. Sånn, klart. Det kaldt. My back hurts. Don't tell nobody. Excuse me? Is this water? Yes, this is water. Why are we gonna walk on the ice? Don't walk there. Don't walk. Okay. We're walking on the lake. This is the lake. Yeah. It's a twilight. Yeah. My dream. Huh? Yeah? We're here. And I'm hungry. Yes. This is our camp. This is where we always are. I'm gonna build my house now. Håper ikke det. I'm building a tent. Det kommer til å skje litt grå, det er gulv. Vi hadde bare denne. Jeg tenkte bare sånn at den bare hang fast, ja.
Ai. Hva som er rødt der? Nå kommer det noe her. Vær så her. Fire in the house. Oh, that looks cool. That's really cute. Some of it. Me too. This is my dream. Yes. I'm gonna build a little tarp around our camp. This is our camp, and if we're really cold, obviously we'll go up. Sheikha official. What name is you? Sheikha official. We'll just put it on ourselves. Yeah, but sit in some rig, though. Yeah. Okay. Switch the fire. Ja, ta med de bort da. Jeg vet hva som skjer, det ser ut som det brenner mer enn det skal brenne. Når de er tørre, så er de jo tørre. Krister! Bra å se. Ja, det er han. Hello! Pass på det, det er is der, det går gjennom. Hvor? Det er rett foran der, så er det en klump på. Ja, akkurat der. Du, hvis du ikke hadde kødd også, så hadde du ikke tålet. Nei, det går fint. Jeg har ikke merket noe, altså. Hala, hala. Limpose? Ja, vi popper det fram. Da snager han bit av det. Ja, den er ferdig å hogge. Jeg tar den, og du tar den, og så sier Lina fortsett på sitt. Ja. Nei, Fina, nå har du delen din. Hvor lukter du taket her? Den er prompa. Ellers var det jeg som rapet. Ja, fy faen, han har spist taket på jobb i dag. Nei, jeg rapet ikke den dømme. Ja, men du har spist taket på jobb i dag. Jeg gjør. Jeg flytter å halv to i tillegg. Egentlig skulle det være klokka ni, men... Ikke Kristian. Det lukter faktisk taket her, kanskje jeg fikk den. Ja, kanskje sekken. Brud. Hvorfor gjør dere sånn her? Det er sånn her. Tyngde. Ah, sånn ja, så bare går det som sikker. Hva går inn? Hva faen? Hello, survival 101. Trust out, just prepare. Krister. Krister, hvor er du? Han står et eller annet sted. Nei, jeg får han ikke på. Det har vært så kult å filme med det. Hello. Det er det beste som finnes, men... Jeg tror du ser hvor jeg er proppet. Ok.
du skulle gjort det nå. Sånn, ja. Jeg er ikke helt inne, men for eksempel flyttet bolet seg, og skoene mine var våte, så jeg skulle prøve. Nå er det stod sånn her, hvorfor det? Ja, jeg stod og varmet rumpa mi hele kvelden, jeg. Tre. Tre trær. Ja, det er nok det. Vi har jo kjøklet om, og så kommer du mot trafikkmet igjen som vi kan ta opp. Er det bare å sette på det vi har, eller skal vi grille nå? Du må grille når du vil, da, egentlig. Finne en pine, altså. Han har ligget som en reke hele livet. Men sånn her, 18 timer om dagen, så går du på skole. Jeg bodde i det skittende lille kottet. De andre husker jeg ikke. Ja, de sier jo spørsmål, da. Du har en sånn conjuring, det er du som ble... Ja, det er han er den som ble possessed. Se på lysene her borte, på under vann. Ja. Brant den på deg? Hæ? Brant den på deg? These are my mother-in-law plates. Det er hundlagd, sant? And this is the calendar my mother-in-law made for us. And it has pictures of... Look how cute! So remember to check out our description box for the links of our Patreon and how to join our family. Thank you so much for your support. We really appreciate you. Bye. Thank you guys so much for watching, and that was all we had for now. Let us know what more content you guys want down in the comment section. And if you like this video, give it a thumbs up. And please subscribe to our channel if you already haven't. Love you guys so much. Thank you for your support. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.